Heter Tore Johnsen, generalsekretær I Sami Kirkeråd. Grunnen til at Helen og jeg fanget dette opp, det handler om Statoil og Norges involvering I tjæresand I Kanada. Dere kjenner kanskje til at den norske kirke ved kirkemøtet tok et klart standpunkt I saken I april I år, at det var en turné med Francois Paulette, indianerlederen, her I Norge I mai. Da gikk olje- og energiministeren hardt ut mot kirken at man hadde en mening I saken. Vi har hatt et møte med statsråden I slutten av november, hvor vi fortalte at en av grunnene til at vi bekymret for det som skjer knyttet til tjæresand og Statoils og Norges involvering handler om at I det store politiske bildet så skjer det veldig bekymringsfulle ting I Canada for tiden. Som handler om at det kjøres gjennom ganske monumentale lovendringer på kort tid. Det skjedde I juli knyttet til det såkalte budget bill I juli. Og det skjedde altså nå knyttet til bill C-45. Det har vært spennende å følge, og det skjedde nå helt I begynnelsen av desember den kommet gjennom. Det som spennende å se hva Idle No More-bevegelsen har ført til. Hvis dere går inn og googler det, så vil dere se mye spennende som skrives. En del journalister sier at dette på en måte den arabiske våren I en nordamerikansk urfolkskontekst. Det ser ut som om, Kanada får sin Alta-sak som samler urfolk fra kyst til kyst til kyst. Hvor man har fått, hvor statsminister Harper har pushet grensene så hardt at en frustrasjon som bygd opp over år og årtider og generasjoner nå bryter ut. Og man går til gatene og sier at nok nok. Dette faktisk en stor menneskerettighetssak, som kanskje nordmenn ikke vil tro skjer I Kanada, nettopp fordi det et land med et godt renommé.